Imamen har vært omstridt den siste tiden, etter at han deltok i en demonstrasjon til støtte for drapsmannen Mumtaz Qadri. Qadri drepte en liberal guvernør som ville endre blasfemiloven i Pakistan. Imamen var også til stede under en religiøs minnemarkering for den drapsdømte mannen. Og med det har han overbevist styret i moskeen og blir sittende som imam for den største moskeen i Norge. Ja, vi gir han tilliten. Hva er grunnen til at dere gir han den tilliten? Fordi at han har vært 25 år ansatt i denne moskeen og aldri hatt den tanken. Og det sier han til dere i media i dag, altså at han tar avstand til alt det som har skjedd. Dette tror de altså at norske myndigheter skal tro på. Vi har det store orkester, begynner jo, å stille. Jeg forstår det, men har de vært i kontakt med politiet? Hvis de vil, kan de komme ombord klokken 4. Da er det mat. Hva er grunnen til at dere gir han den tilliten? Når nettene blir lange og kulde, så kjenner vi den. Mysefisa!